Det her første jobben din, eller? Ja. Hva er det som gjør at du er riktig person for denne stillingen? Jeg er motivert. Det er veldig bra. Lønn, har du tenkt noe på det, eller? 1 million kroner. 1 million, ja. Ja. Jeg hadde tenkt meg mer 15 kroner, jeg. Ja, 15 er nok litt lite, men det kan gå. Så bra. Da har vi en avtale. Ja. Gratulerer. Jobben som plantevanner er din. Ja, takk. Ukepenge-app gjør det enkelt å lære barna litt om økonomi og sparing. Last ned gratis til mobilen din.